Oh.
Men får Nesten noe glede av det, eller? Se på deg. Ja. Du fra en fotoklubb, eller? Nei, jeg jobber med foto selv. Du jobber med det? Nei, jeg har prøvd å få en fotoklubb til Norge. Basket burde være veldig mye interessant å finne. Litt å lære på. Ja, det jo litt å lære på. Ja. Ja, jobba! Fem, nummer syv!
Come on!
Senhor!
Försvaret!
Oh!
Thank you.
Thank you.
Okay.